Reporting Grønland. Der du begynner her da. Ja. Hovda, this is Hovda LHMB. Lima Hotel Mike Bravo. Lima Hotel Mike Bravo. Ja, da må vi kanskje skrive det da. Hæ? Skjønner du dette her da? Skal vi se. Ja, this is Hovda. Lima Hotel Mike Bravo. Bravo. Ja, jeg har ikke plass til O-en. Nei. Skal jeg si dato også da? Ja. Klokken 12 på Island, så er den 10 på Grønland. Skjønner du det? Ja, da må vi lage en klokka her fremme da, så er... Nå må jeg stille klokken min nå, kanskje. Sånne tidssoner når vi kommer oppover da. Det er drit jeg. Jeg har min klokka da, det er norsk hele tiden. Det står ikke vits i meg å skru og skru på det. Jeg vet jo helt ørt og deg.